Jeg vil ikke være her. Opp, der hadde vi dusten. Nå vil jeg være her. Å, faen ta deg! Sug min balle, din dritt! Ok. Jeg har en smiley på tissen. Sug meg da! Ok. Faen, skjøt! Jeg glemte kondom! Ha det! Æsj! Jeg har sperm i munnen. Skal jeg spytte det ut eller svelge det? Jeg hørte den! Nå kommer King Kevin. Å, faen, ta deg. Jeg er homo. Ikke du også? Jo, jeg er bøg. Er du? Kult, la meg hente tennene mine. Jeg er ikke det, jeg er lesbisk. Litt, jeg er homo da. Haha, nå kommer tennene mine. Å, jeg er dyrofil. Å. Nei, forresten. Nei, forresten. Har noen av dere sett dronningen? Den sier hun er godt. Hallo? Ja, prins Eddie Gangster. Eddie? Eddie Gangster. Å, Eddik. Hvor er du kalt meg? Kom tilbake! Jævla pakkis. Så, hva sa du? Jeg sa at du var en jævla pakkis. Nei, hei pappa! Pappa, ja! Flink, sønn! Her kommer King Kevin! Jeg skal ha penger! Fucked! Han var stygg i trynet. Hei, har du dreit på deg før? Du har ikke noen problemer med diaré. Hallo! Ikke at jeg har diaré, altså. Her kommer en snille søte. Boing! Jeg har skallet henne med krona. Jeg drar drept meg og stikker den. Hallo, jeg heter idiot, og jeg er døpt idiot, og jeg er en kjapp idiot. Du store dust! Du store allmektige dust! Ja, hva er det? Har du sett meg? Nei. Faen. Nå er det ikke dildoen. Jeg bare et... Pass deg! Jeg vil ha kukket mine forbilde! Hallo, jeg skal ha ditt direkte spørsmål. Å, kos! Nei, den kveler meg. Hei, har du noen gang fått sæderslipp og runka og pisse og bæsja før? For jeg har spitt. Jaså, dere vet sikkert ikke hva jeg gjør, men jeg viser faktisk en studion. Åh, for tiden prinsen dreper dragen. Ja, for det skal han. Jeg er på vei til dassen. Vent da, ringer. Jeg flytta, du har dragen. Ja, det. Å, drage. Å, drage! Nei! Å, au, au, den har hodet mitt. Jeg blør ifra hodet. Nei, doink! Jeg stanget med pil og krona. Og så ga jeg henne en ny mobil, så han ville bare stikke. Du drepte dragen! Nei, jeg ga en mobil. Ja, da får du sikkert 100 kroner. Vent, jeg bare henter kongen. Jeg er god. Og jeg må på do. Nei. Sorry, men du får ikke en dritt, sønn. Jeg stemmer deg. Du, å nei! Min sønn! Jeg sugde kongen. Men nei, idioten har lyst til å få noen fôr med deg. Fan. Å, min sønn, stakk av igjen. Hvor er rød bondepappaen min? Jeg har ikke sett den siden jeg var liten, ja. Han har svær nese, potet. Ja, ikke at han er neger, men jeg sier han har potet fordi han er norsk. Er det? Er du stygg? Åh, jeg er smart, altså. Du går ikke sammen med den! Hei, du er snygg! Åh, jeg er din far. Åh, kutt, jeg drepte fatteren. Vil du vite hva den stilken på hodet mitt er? Et sverd som jeg har fått i hodet. Pappa ga dem ut til meg når jeg var liten. På tide å stikke, sette. Åh, yeah! Åh. Ja, det er vi må leie hotell. Åh, sorry. Hei, vi står foran live kamera her, altså. Åh, ja. 1, 2, 3. Tid å stikke, eller hva? Grrrr. Ja. Åh.